Nei. Voldsomt, da. Vi har to... Jeg var litt uheldig med klikkene der. Du kan ikke gå rett på slutten. Vi har to standarder knyttet til vesentlighet. Det er IS 320 og 450. 320 den heter vesentlighet i planlegging og gjennomføring av revisjon. Og 450 heter vurdering av feilinformasjon identifisert under revisjon. Altså, og det er på en måte i forhold til revisjonsberetning og sånne ting. ISA 320 sier litt om vesentlighet. Den sier litt at det ikke bare snakker om størrelsebeløp, men også type feil. Det er også viktig i forhold til om vi skal vurdere om det er vesentlig eller ikke. Det står at vi skal fastsette det to vesentlighetsgrenser obligatoriske. Det er totalvesentlighet og det er arbeidsvesentlighet. Mens det som vi kaller for postvesentlighet, det er ikke obligatorisk. Det er kun dersom det er behov for det. Et eksempel på en sånn postvesentlighet, det kan være dersom for eksempel banken har pant i et varelager, så kan det jo være at du opererer med en egen postvesentlighet for det varelagret. At du har opereret med postvesentlighet spesielt for varelagret. Men jeg må si, jeg snakket med folk om det her, det virker på meg som om dette med postvesentlighet er noe som er lite brukt i praksis. Det er mange som nesten ikke har hørt om det. For øvrig så står det også en artikkel i et av revisjonen og regnskap nå i høst, hvor en kollega ved Universitetet i Agder har gjennomført en undersøkelse i forhold til en del revisjonspartnere. Det var ikke så mange, det var 7 stykker, eller revisor, folk som jobber i revisjon. Og faktisk var mange av dem var ukjent, ikke bare med begrepet postvesentlighet, men faktisk også med en del av begrepet knyttet til vesentlighet, blant annet noe som heter gjennomgripende, som vi skal komme tilbake til, knyttet til revisjonsberetning, som vi ikke kjente til. Så det er nok en litt sånn sprik her mellom teori og praksis. For dette er jo nye begrep som har kommet senere år, som kanskje en del eldre revisere ikke er kjent med. Men det visste en artikkel, jeg tror det var i oktober, det var i høst, september eller oktober nummeret av revisjon og regnskap, skrevet av Geir Haaland ved Universitetet i Agder og en student fra samme plass. Men total og arbeidsvesentlighet er obligatorisk. Totalvesentlighetsgrensa, feilinformasjon herunder utelatelser er som anses som vesentlig dersom de enkeltvis eller samlet rimelig kan forventes å påvirke de økonomiske beslutningene som får treffes av brukerne på grunnlag av regnskapet. Trenger ikke pugge, den står her. I ISA 320, men jeg er ikke ferdig med det. Det står også at skjønnsmessige vurderinger av vesentlighet foretas i lys av rådende omstendigheter og påvirkes av feilinformasjonsstørrelse og type, eller en kombinasjon av begge. Og skjønnsmessige vurderinger av forhold som er vesentlige for brukeren av regnskapet bygger på en vurdering av behovet for finansiell informasjon som er felles for brukeren som en gruppe. Den mulige virkningen av feilinformasjon for bestemte individuelle brukere, hvis behov kan variere i stor grad, tas ikke i betraktning. Kun forventet brukere, ikke bestemte individuelle brukere. Og Gulden har en enklere definisjon, og den hadde vi også på mandagen, så jeg trenger ikke å gjenta den, men jeg bare repeterer at det viktigste ordet i definisjonen er bruker. Bruker. Når anvendes vesentlighetskonseptet? Det gjøres ved tre tilfeller, tidspunkt. Det er ved planlegging og utføring av revisjon. Det er ved evaluering av identifiserte feilinformasjon på revisjon, eventuelt ikke korrigerte feilinformasjon på regnskapet, og ved utarbeidelse av revisjonsberetning. Altså planlegging, utføring, evaluering av det du har funnet feil, og så da ved revisjonsberetningen. Hva er vitsen med å fastsette vesentlighetsgrense? Jo, det er bestemmende for omfanget av det arbeidet du skal gjøre. Typen tidspunkt, og ikke minst omfanget av revisjonshandlingen. Det er klart, hvis du får, altså du skal revidere et varelager på 10 millioner, det er ca. 10 millioner her. Og så sier sjefen din at gå og revider,
Og, men feil under en million bryr vi oss ikke om. Da vet du at du kan ta deg tida til å drikke litt mer kaffe eller noe sånt, enn dersom man samme sjefen sier at feil under 100 000 bryr vi oss ikke om. At, altså, man setter en helt annen vesentlighetsgrense. Da vet du at da har du en større jobb å gjøre, og slik at vesentlighetsgrensen er avhengig av bestemmende for det omfanget, hvor mye arbeid du skal gjøre. Det er grunnen, for å si det sånn. Vi opererer med forskjellige vesentlighetsgrep. Den der nå postvesentlighetsgrensen, som da er definert her på regnskapspostnivå. I nevnte eksempel, dersom man har pant i varelager, så kan det hende at man har en sånn for varelagret. Den er nok ikke så mye brukt i praksis, virker det som. Men dere må ta den med. Men det står den er frivillig, altså den er jo ikke obligatorisk, for det står her nå. Dersom det i lys av enhetens særlige omstendigheter finnes en eller flere bestemte transaksjonsklasser, så kan revisor. Men det er en betingelse. Dersom det i lys av omstendigheter er behov for det, så skal du gjøre det. Totalt sett skal du gjøre det uansett, men dersom det er behov, så skal du også fastsette VP. Ja, her står det litt om vesentlighetsgrense i forhold til revisjonsberetning. I forhold til revisjonsberetning, men det tar vi detaljer på senere, så jeg tror ikke jeg skal gå inn på det nå. Bare si at vesentlighetsgrensen kan være avgjørende for om du skal konkludere med positiv eller negativ konklusjon, eventuelt også at du ikke kan uttale det. Men dette med revisjonsberetning skal vi komme tilbake til senere, men vesentlighetsgrensen er ganske avgjørende for innholdet og konklusjon i din revisjonsberetning, men det skal vi ta senere. Når det gjelder postnivå, så gis det da visse føringer for det i ISA-en. Og både Gulden og også revisforeningen, når de har hatt sånn kursdokumentasjon, så har de lagt opp at vesentlighetsgrensen post på postnivå bør være en 60% av totalnivå. Og vi setter også da vesentlighetsgrensen til 60% av totale vesentlighetsgrenser. Det bruker vi som rettesnor i det videre. Når det gjelder arbeidsvesentlighet, så er definisjonen står på i punkt 9 i ISA 320, det eller de beløpene som er fastsatte revisor som lavere enn vesentlighetsgrensen for regnskapet totalt sett, for å redusere muligheten for at summen av ikke-korrigerte og uavdekket feilinformasjon overstiger vesentlighetsgrensen for regnskapet totalt sett til et hensiktsmessig lavt nivå. Altså det, for det første så må jo den arbeidsvesentlighetsgrensen, den operative vesentlighetsgrensen som du får når du skal revidere for eksempel varelagret. Og den må jo da selvsagt være i hvert fall lavere enn totalvesentlighetsgrensen. Og der er, ja, dersom det er relevant, benyttes arbeidsvesentlighet også om det eller de beløp som er fastsatt til revisor, som mindre enn vesentlighetsgrensen, eller VP. Slik at VA må være alltid lavere enn både VT og VP. Altså totalvesentlighet og postvesentlighetsgrense. Og grunnen til at vi avsetter denne AV1, det er at revisor skal fastsette arbeidsvesentlighet for å anslå risikoen for vesentlig feilinformasjon og typen, tidspunkt og omfang av videre revisjonshandlinger. Det er den operative grensa som revisor bruker når han skal revidere på et konkret område. For eksempel et varelager, kundefordringer, så må han ha en operativ vesentlighetsgrense. Vi skal komme litt tilbake til beregningene rundt det, for her er læreboka er ikke helt oppdatert. Det finnes en artikkel i revisjon og regnskap. Jeg tror ikke jeg har lagt den ut enda, men den har jeg tenkt å legge ut til dere. En artikkel fra revisjon og regnskap 2010 av en praktiserende revisor som heter Andersen, også Eilifsen, som da er professor i Bergen, NHH i Bergen, som har gått inn i den her. Og det første er jo opplagt at arbeidsvesentlighetsgrensen, den må jo være lavere enn totalvesentlighetsgrensen. Det sier seg selv. Formålet er å redusere til eksabelt nivå muligheten for at summen av ukorrigert og ikke avdekket feilinformasjon overstiger VT. Altså, formålet er på en måte at du setter arbeidsvesentlighetsgrense som gjør at summen av ukorrigert og ikke avdekket feilinformasjon holder seg under VT, altså totalnivå.
Jo mindre forventet feilinformasjon, jo mindre må AV ned. Og det er ikke en mekanisk øvelse, og de to karrene der, de foreslår mellom 50-70% av VT. Men i og med, og det, den måten å tenke på, er også lagt til grunn der blant annet i en senseforledning høsten 2011. Men den og deres syn her fraviker fra en metode som Gulden bruker i sin lærebok, som vi skal komme tilbake til om litt da. Bare aller først, alle de tre her, de må dokumenteres. Husk at vi gjorde den der på 60 000 for fjordata. Det må dokumenteres. Først i form av beregning, og det gjorde vi. Vi beregnet intervall, og så sier vi at vi legger oss i nedre intervall på 60, og du må dokumentere at du gjør det. Vesentlighet er et av de områdene der revisor må bruke skjønn. Det står sikkert en eller annen plass her. Nei, det kommer i hvert fall senere. Der må man bruke skjønn. Man har fastsatt altså tre typer. Eventuelt revurdere dem dersom det oppstår ting som gjør at det anslaget han gjorde først var feil. For eksempel at omsetningen plutselig viser seg mye større enn det han først trodde når han fastsatte vesentlighetsgrensen. Eller at det skjer for eksempel at plutselig får han høre at selskapet kommer til å bli solgt, da vil han legge kanskje vesentlighetsgrensen lavere, for at han vil være ekstra nøye akkurat i år. Praktisk anvendelse, det har jo vi egentlig allerede hatt da, knyttet til fjordata, VT, VP og AV. Gulden definerer jo at AV som en operasjonell vesentlighetsgrense på opplysningsnivå, men det som Gulden gjør på side 104-106 med å fordele vesentlighetsgrenser over på områdene, og så si at summen av arbeidsvesentlighet skal være mindre enn 150%, det gjelder ikke lenger. Der er ikke Gulden oppdatert. Og sannsynligvis så vil det der skrives om i en ny versjon av oppgaven. Som for øvrig ikke kommer i løpet av våren, for Gulden befinner seg en eller annen plass på Stillehavet på vei. Enten en der, eller så skal i hvert fall seile over, krysse Stillehavet i en seilbåt i løpet av våren. Så blir neppe noen ny utgave til sommeren, tenker jeg. Men den må i hvert fall være mindre enn VP. Og i og med at vi da har sagt at VP er 60%, så begrenser vi litt mer her, og vi sier at arbeidsvesentlighetsgrensen derfor må være ikke, som de sier, mellom 50-75, men mellom 50-60%. Så det er den rettesnora som dere kan bruke i forhold til å fastsette arbeidsvesentlighetsgrensen. Som sagt, du må gjerne lese en artikkel om det her, men hovedessensen er jo for så vidt her, da, men, og det er ikke alt kanskje som er like lett å absorbere av en som er fersk i faget i den artikkelen. Når det gjelder totalvesentlighetsgrensen, så er det altså, der står det at her må revisor bruke skjønn. Og det som også gjelder når det gjelder det, så sier ISA-en, den gir eksempel på grunnlag som du kan bruke for å fastsette den. For eksempel resultat for skatt, samlet inntekter, bruttofortjeneste og samlet innkapital. Eksempel på ting du kan bruke i skatt, men den gir ikke noe tall. Altså den er kvalitativt, men ikke kvantitativt, ikke tallmessig. Er du med på den? Så det overlates til ditt skjønn. Dere kan slappe litt av. Først er det en par sånne amerikanske, eller dette er amerikansk lærebok, og dette her er amerikanske revisorforeningen sitt forslag til måte å fastsette på. Men det er tatt med bare til sånn orientering. For det som dere skal lære dere, det er de fire, og de her må dere kunne. Litt absolutt kunnskaper må dere ha. Dette er de fire måtene å beregne totalvesentlighetsgrensen på som dere bør lære dere. To av dem har dere allerede tatt, knyttet til fjordata. Og enkelt å huske, 5-10% av resultat for skatt, 0,5-1% omsetning. Skal vi gjenta? Tre ganger så har vi det. Nei, jeg skal slippe det. Men sant? Dette bør dere bare få inn. Og så er 2T knyttet til balanse. Egenkapital, 5-10%, samme som der oppe. Og 1-2% av balansesummen. Det holder at dere kan de fire der. Ofte, jeg har gitt, ja, det var faktisk sånn som kan vi gå. Våren 2000 og
12? Nei, 13. Våren 2013. Laget jeg eksamensgave da, og da alle fire ga samme tall. Men i praksis er det ofte sånn at NM gir et annet tall. For eksempel hvis du har innmeldt lav egenkapital i et selskap, så kan jo den vesentlighetsgrensen bli alt for lav. Eller for eksempel et ingeniørselskap som kan ha innmari høy omsetning, men nesten ikke eiendeler. For hva slags eiendeler har et ingeniørselskap som leier lokaler? Kundefordringer, bank, og så kanskje noen PC-er. Har ingenting, noe særlig i balansen sin. Og da vil du få innmari lav verdier hvis du beregner på grunnlag av balanse, men fornuftig verdier på grunnlag av resultat. Så ofte så vil en av dem være litt forskjellig. Og så er dette faktisk nå på mandagen, så skal dere få en liten case med meg, basert på Glamox. Vi skal leke litt, men det er litt, ikke helt siste årsregnskapet, men litt tilbake. Men også er det sånn at hvis det er snakk om at selskapet kan selges, at potensielle kjøpere er en viktig bruker av regnskapet, så legger du i nedre intervall. Er det stabile betingelser når det gjelder brukere og hvem som leser dette regnskapet, så kan du legge det øvre intervall her. Her har vi anvendelse, det har vi allerede gjort, knyttet til fjordata. Og da beregner vi vesentlighetsgrensen på totalnivå til 60.000, og på P-nivå blir det 36.000. Og arbeidsvesentligheten vil da bli liggende innenfor 30.000 til 36.000. For den AV må alltid ligge innenfor VP. Alltid ligge innenfor. Ja, det står også to sider om den der nå ISA 450, vurdering av feilinformasjon identifisert under revisjon. Og poenget er at alle feil skal akkumuleres, unntatt helt trivielle feil. For eksempel den feilen vi fant på strøm på 981 kroner, den vil du kanskje droppe da. Men ellers, alle feil du finner skal akkumuleres i et arkiv for feil. Og det arkivet er jo sammen som årsoppgjørspakka. Der akkumulerer du alle sånne feil, slik at du har kontroll på hvor mye feil du har funnet, og så vurderer du om avdekking feil akkumulert under revisjon, feil som hevdes rettet faktisk er rettet, og så må du vurdere om du skal korrigere det her, eller la det, eller si at det her er innenfor vesentlighetsgrensen som vi kan akseptere, og så lar du være å korrigere. Det vil nok skje hvis det allerede har vært en pressekonferanse og offentliggjort regnskapet, og du er godt innenfor vesentlighetsgrensen, så vil du la være å korrigere. Men hvis det ikke, så vil jo folk kanskje akseptere at det korrigeres likevel. Men om du ikke korrigerer, er du nødt til å opplyse? Nei. Da skriver du en ren beretning. For du sier nemlig at regnskapet i det alt vesentlige er korrekt. Men hvis du er over vesentlighetsgrensen og dem ikke vil korrigere, så skal du skrive et forbehold. Hvis du har satt vesentlighetsgrensen til 100, eller 100, bare ta 100, 100 000, så finner du feil for 70, så gir du ren beretning. For 70 er ikke vesentlig. Finner du 130, og dem ikke vil korrigere, så sier du at her er en feil på 130 som burde vært korrigert. Du tar forbehold. Eventuelt, så kan, hvis det er gjennomgripende feil, så sier du faktisk at det burde ikke vært fastsatt. Det skal vi komme tilbake. Nyansen der skal vi komme tilbake til. Hvis du finner feil på 101 på 30, det er sånn at du har to feil, du ber dem korrigere begge. Ja. Ja, men du har lov til å motregne. Hvis du får 100 en vei og 30 andre veien, så kan du si at i summen er det 70, og det regnskapet er ikke vesentlig feil. Men det er litt avhengig av hva du kan motregne. Men det skal vi også komme litt tilbake til. Ja, og det er derfor du på en måte også har, du kan si at feil du finner vil jo delvis oppgjenne hverandre. Altså du kan finne feil en plass, og i pluss og en i minus, og de vil oppveie hverandre. Ja, vi kommer tilbake til en del sånne ting. Knyttet. Dette er avgjørende ved revisjonsberetning. Vel, da er det vel i praksis bare den her igjen da. Men jeg tror vi skal bare ta litt innledningsvis om dette her på mandagen.
Og så har vi sånn liten gå med en liten artikkel fra Dagens Næringsliv som viser at faktisk vesentlighetsbegrepet er noe som brukes og i bruk av altså også for børsnoterte selskap så rettes det mye mer i regnskapet enn det jeg faktisk var klar over etter at revisor vært inn og revidert. Så revisor har tydeligvis en ubetinget en funksjon, for å si det sånn. La det være siste ord. Er klokka cirka 2. Notatene som vi skal gjennomgå på mandag, det er siste mandagen da, legger ut innen klokka 12 i morgen. Ok? Sikkert, kanskje før klokka, du ser så skeptisk ut, så det blir sikkert før klokka 10. Eller til meg kanskje klokka 9, men i hvert fall garanterer at det er før klokka 12. Men kan godt hende bli tidligere. Det blir sannsynligvis tidligere. Kanskje blir i dag også. Vi får se. Nei, det blir nok ikke. Hæ? Du får mail da, hvis du ikke. Ja, ja. Ja, men klokka 12, men det blir sannsynligvis før det endte i. Før helga? Ja, lenge før helga. Ja.